Selv så hater jeg fotball litt. Elsker å være full. Humor. Jeg er så gammel, klarer ikke å si det. Jeg har liksom kombinert det her to, nemlig kjendiser spiller fotball på fylla. Innslaget skulle egentlig sendes på TV2, men ble for greit for kanalen. Kanskje ikke så rart skjer. Sporten på TV2 kunne ikke vise det, men det er jo perfekt, fordi det passer jo perfekt hos oss. Yes. Så vi kunne bare ta det. Hva var det verste med å spille fotball på fylla? Det verste er jo at man tror at man er veldig med oppe i huet, men beina svikter. Takle! Takle! Bra, Glenn! Det var veldig tungt nederlag å se hvor bedriten man blir i fotball når man bikker 1 promille. Men hvor drita ble folk? Å, fytt i helvete og drita dere ble. Det var helt sinnssykt. Jeg var jo med, så jeg kan egentlig ikke svare på den. Så de var så møkkings. Altså, pissing i dusj, spying på måne, var det verre ting enn det som ble med i den 10 minutter lange innslaget? Ja, vi klippet den jo veldig feel good da, fordi vi vil jo ikke at folk skal få en dårlig følelse av å se på folk være driting så dritt seg ut. Får dere ofte liksom nei, det her blir for gærent av TV2? Ja, vi blir jo begrenset litt, ja. Fordi vi har jo med oss han her på laget. Han synes det er gøyest når det går litt gærent. Vi har fått ganske fri tøyler på TV2, men når man lager et humorprogram, så må det gjennom et filter i et TV-programsystem. Så det... Ja! Glenn har ikke tilstrekkelig promille. Så jeg må fylle opp sånn at han drikker mye tequila, så ved neste scoring så tror jeg han skal være der. Noen kan tenke sånn, ja, er det så morsomt å lage humor og rus da? Hva sier vi til det? Vi lagde det egentlig for moroskyld, men dersom folk blir sure og spør om hvorfor vi har laget dette her, så er det bare for å teste at alkohol og idrett, det hører ikke sammen. Det var fyllefotballen på Humornye. Jeg blir kvalm av å se på at folk spiller fotball på tequila. Hva for det? Kan vi være så snill og drikke oss drita på et sånt panel? Ja, det er et Hvor gøy eksperiment. Hvor gøy er det? Det er kjempegøy. Vi filmer at vi sitter og shotter og drikker oss drita på et grupperom, møterom, og så går vi inn og så spiller vi en panel. Da må det være en motivasjon bak det, hvis det er noen sånn rusknagg, så kan vi gjøre det. Vi må spørre sjefen. Ja, rusknagg at vi drikker og spiller inn TV-program, det går ikke. Stian Blipp var med på fyllefotballen der. Har han snakket om det med deg, Atle? Ja, jeg husker jo vi hadde vært på en eller annen steppetrening. Steppetrening på fylla? Da han skulle på dette. Så jeg tenkte sånn, ja, det vil jeg jo være med på. Men du fikk ikke spørsmål? Nei, jeg fikk ikke være med. Det var ikke kul nok. Så kjipt. Hvordan hadde Singing in the Rain på fylla blitt? Hvem har sagt at vi ikke har spilt Singing Dere har gjort det. Det er litt av vodka-shot før dere går på scenen. Ja, altså, underholdning og alkohol er jo mye mer kombinerbart. Og det er jo det. Det har det vært siden tidenes morgen. Det er sant. Så det hender at det Folk blir noen flatliners. Folk skulle visst hvor mye fylehemmeligheter som ligger bak i denne bransjen her. Det lukter jo gammel alkohol i det teatret der. Det gjør det. Neida. Men vi har ikke gjort det sånn drita. Nei, men liten tipsy kan man kanskje gjøre det. Ja, litt av tips, ja. Litt av drang. Sara, hva er det sykeste du har gjort på fylla? Nå er jeg spent. Jeg har en historie om at jeg ble veldig full. Ja. Før da jeg ikke hadde så mye penger om. Så pleide jeg å legge meg over, det husker jeg ikke, legge meg over pirattaxibiler. Det var ikke taxi, men det var folk som kjørte svart. La jeg meg over bilene, så begynte jeg å gråte og si, du må kjøre meg hjem. Og så våkne jeg opp hjemme. Men, og det jeg også har gjort er å sånn, sette meg i pirattaxier, og så løpe fra regningen. Oi. Oi. Men det er ganske det er ballsy. Kan du trumfe den eller Vegard? Nei, du kan ikke det ikke. Men du elsker jo håndball. Kanskje du skal arrangere et stort slag med fyllehåndball? Det kan jeg absolutt gjøre. Hvor fucking skal jeg ikke det? Det hadde vært gøy. Vi har jo så lyst på eget bedriftslag. Gud, jeg har sånn hall i går som vi kanskje skal leie. Vi snakker om etterpå. Atle, blir du med? Ja, spiller du håndball? Hvis det er naken håndball. Du kan gjøre det naken. Ja. Naken på fylla håndball. Jeg kan ikke stå naken ved siden Atle Petter. Jo, det kan du gjøre. Da kommer jeg faktisk til å leve av meg. Jo, for det går ikke. Jeg kan gjøre det. Jeg blir med. Nei, men det høres ut som mye skader da, håndball. Det er mye slag i trinnet, men det er topp det. Det er topp det. Nei, det er ikke så mye. Ja. Konklusjon, gøy med fyllefotball. Ikke prøv det hjemme, og så blir det nå fylle håndball naken med Atle. Det gleder vi oss til. Ja.